hvor ble det av han, Ketil Stokka? Men da følger de ikke med. Fordi at jeg spiller 50-60 konserter hvert eneste år. Så hvor har de vært henne? Jeg var med i Melodi Grand Prix i 1983, ble en andreplass. Jeg var med i 1986 og vant, og jeg var med i 1990 og vant. Mine damer og herrer, vi har en vinner! Forventningen til Melodi Grand Prix i 86 var skyhøy etter at Bobby Sox hadde vunnet året før. Det var det. Altså, Melodi Grand Prix i Bergen hadde større oppmerksomhet enn Tjernobyl-ulykka. Helt vilt. Det stod biler parkert utenfor leiligheten min oppe og skårer klokka 7 om morgenen, og det var ikke mulig å komme seg unna. Det var for mye. Jeg gikk nå fryktelig ned i vekt. Jeg veide 73 kilo. Og da vi skulle opp på den scenen i Bergen og gjøre den internasjonale finalen, da svikta beina. Og så når jeg kom helt opp på toppen, så eksploderte alt i kroppen. Nå! Og vi gjorde en veldig bra forestilling, men da var jeg utmattet. Helt kjørt, altså. Jeg håper at 2021 skal bli liksom det året der jeg får tilbake den gode følelsen som jeg hadde første gang jeg var med. Og det er jo spesielt, altså. Melodi Grand Prix det er ingenting. Du kan ikke sammenligne det med noe som helst annet. Det å vinne Melodi Grand Prix, det er en euforisk følelse som du bærer med deg hele livet, altså. Det er helt fantastisk. Men det kan fort bli for mye, sånn at du glemmer deg selv oppi alle viraken. Det har jeg tenkt å ikke gjøre denne gangen. Ketil Stokkan. My life is okay. Like a phoenix that rises
det var Ketil.